Jeg leste en sang i avisen Dagen her, Kristianavis igjen, og de snakker om hvordan tv-serier og virkeligheten, hvordan tv-serier ofte forandrer holdningen og lignende hans. Og skriver det på godt og vondt, for her sier de. Mm. Og gjett hvilket alternativ det er fram. Jo, blant annet en av de første homofile kjøssene på fjernsyn, nemlig i tv-serien EastEnders fra 1987. Ja, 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 ja. Og jeg vil faktisk skulle si at tv-serier faktisk gjør en ganske god jobb. Ja, og pluss at jeg har jo hatt mye sånne holdninger generelt om at homofili er greit, og ja, alt mulig sånne ting. Så, jeg tror faktisk, det er det jeg bidratt egentlig med, å bare vise at homofile gjør akkurat sånn som oss. Ikke sant? De er liksom ikke... De er helt normale mennesker, bare til å ha noen anleggning. Ekteskapet går ikke i stykker... Huset ditt brenner ikke opp, og Guds vrede kommer ikke ned på jorden. Ja, det er ikke og det er ikke mer pervers og grusomt enn andre mennesker. Nei. Det er ikke alle homofile som liksom liker å sleike hverandre i rassen, for å si det sånn. Altså, jeg bare mener at... Det er forbeholdt politikerne i Fremskrittspartiet. Ja. Men jeg bare mener at det er sånne homofile, de skal alltid utsettes for sånne seksualisert... settes alltid sånn seksualisert på oss. Ja, fordi de er homofile, så gjør de sånn og sånn seksuelt. Nei, altså, de som er heterofile gjør også veldig mye rart. Men vi blir ikke sånn fokusert på sekslivet vårt utenfor det, liksom. Hvis de skal fokusere på sekslivet, så kan du også ta... folk som er hetero, og så se hva de gjør på rommet, fordi at jeg tror de gjør like mye kinky stuff de også. Det er som å si at alle heterofile, de lenker hverandre fast til sengen, så driter de på hverandre. Ja, sant. Og pisser hverandre trinn. Det er jo alle heterofile, fordi at de er heterofile. Ja. For noen heterofile finner på det. Det er bare det at det er motsatt kjønn. Ja, sant. Det er jo akkurat det samme. Men, tv-serier. Vi har jo alt flere. Altså, man snakker jo også om... noen amerikanske folk snakket om Cosby Show. Ja. At det var også muligheten at det banet vei for Barack Obama. Ja. Cosby selv var liksom litt tilbakeholdt, må man si det, men mange sier jo det at man så ikke bare svarte som kriminell og sånn lenger, at de har letet faktisk i helt vanlige hus med helt vanlige jobber. Ja. De var med å skape et litt annet inntrykk av svarte, da. Men dette er jo ren psykologi, da, Trond. At, vi har aldri let så bra. Men dette er jo ren psykologi, da, Trond. Ja, altså, hvis vi tar... bokstavlig talt sånn som det er, sånn som tingene er, så er det at kunst reflekterer virkeligheten. Ja. Og det er sikkert mange som kommer til å krangle med meg og argumentere mot. Men faktisk så er tv-serier og filmer, det er kunst. Og det er selvfølgelig sikkert mange som mener at nei, det skal være et maleri eller et musikkstykke i til de grader før det kan bli kunst, men... det jeg mener er at hvis man på en måte begynner å bryte gjennom med å vise det i media, som jeg sier, hvis du har Friends eller whatever, eller du har Son of Anarchy, så er det bare egentlig for å vise deg at det finnes forskjellige realiteter i livet. Men kunst, om det er overdramatisert, det er jo selvfølgelig må du jo se gjennom. Ja, bare det, altså, det at også fjernsynbransjen og filmbransjen har alltid vært en bransje fylt av outsidere. Det har jo hele kunstmiljøet stort sett vært. Ja. Det har vært altså, jøder, homofile, altså en del grupper som har blitt regnet for outsidere, som har fått lov til å drive mye i den bransjen, og det er selvfølgelig... Må ikke du glemme nørdene? Hæ? Må ikke du glemme nørdene? Det er veldig viktig. Teknikkerne. Men det er jo klart at TV-serien blir litt spesielt igjen, siden det er så utrolig mainstream og nå frem til så veldig mange. Mange flere enn kunst gjør, da, for å si det sånn. Ja, altså... la oss ta en veldig berømt serie som går nå. Det er The Big Bang Theory. Gang Bang Theory, sikkert. Ja, for eksempel. Men der har du liksom et søkelys på nørdene som eksisterer i vår dagligdags liv. Ja. Og den serien er kopi av den engelske IT Crowd, som er mye bedre. Bare for å si det. Ja, det nei, de har faktisk laget en amerikansk IT Crowd nå. Den brittiske IT Crowd kom først. Den har vært hovedinspirasjon for det greiene her, og den er 10.000 ganger bedre enn noen kopier. Selvfølgelig. Og, det er jo kvassens smak. Jeg liker IT Crowd mye, mye bedre enn Big Bang Theory. Men poenget mitt er jo der fremdeles. Det er at nå begynner faktisk folk å skjønne det at ja, de er vanlige mennesker. Om de har en egen humor, eller de har en egen holdning til forskjellige ting, så er det... NRK viser jo nå en serie om...
med to veldig kjente britiske skuespillere, så jeg ikke husker navnet på nå. Men så spiller et gammelt homofilt par. Han ene spiller, han Gandalf. Ja, han spiller Gandalf i Fyseringenes herre. I McKellen, blant annet. Han har navnet, han husker jeg ikke navnet på. Ja, og det viser liksom bare at det et gammelt par, og de krangler og kjefter akkurat som alle andre gamle par gjør. Ja. Sant? Og liksom, jeg synes det en veldig fin måte å vise liksom, at ja, homofile, de har faktisk helt normale liv, og det bare at det to menn, og ikke en gammel mann og en gammel dame. Ja. Men altså, det burde jo ikke stoppe der. Altså, nei, ja. Viser hvordan folk som har psykisk utviklingshemmer, for eksempel, eller har Aspergers syndrom, eller whatever, det finnes mange. Ja. Det er egentlig bare for å vise folk at dette er disse mennesketypene, de eksisterer her fremdeles. Alle av de gjør det. Mm. Det er bare at du må åpne opp øynene og kanskje være i møtekommende på området. Ja. Og det er det jeg mener. Og kanskje Fremskrittspartiet burde ha eventuelt sitt flere tv-serier. Mm. Og for den del Kristins Kristelig Folkeparti også. For å se at det faktisk finnes andre folk enn bare de som tror på Gud, eller er veldig glad i kapitalisme. Ja, det er sant. Nei, TV-serier er bra egentlig for oss, tenker vi. Jeg synes vi kan fortsette. Folk ser ikke på Seven Heaven, ikke sant? Jeg gjør det. Ja, det er bare for meg selv. Ja, det gjør jeg. What the fuck? Ja, ser du på Korki også, eller? Det gjør jeg faktisk. Ah, Gud hjelp. Vel, vi avslutter hele med litt japansk glapop. Pizzicato 5 med Twiggy Twiggy.